God morgen alle sammen, og velkommen til dette webinaret i regi av KIF-komiteen. Dere som følger med på dette seminaret kjenner oss, men jeg synes likevel det morsomt å dele med dere den visjonen som vi har for vårt arbeid. For det nemlig slik at KIF-komiteen skal være en pådriver for rettferdighet og kvalitet i forskning gjennom kjønnsbalanse og mangfold. Og det er det som motiverer oss til å jobbe med dere i sektorene, til å jobbe selv da, med mangfold og kjønnsbalanse. Jeg stiller da først og fremst i dag i min rolle som leder av KIF-komiteen, men jeg stiller også i min rolle som rektor ved Oslo Met. Men jeg starter med det som kommer fra KIF-komiteen, og så skal jeg si litt fra mitt ståsted som rektor også. I komiteen så fant vi ut at vi skulle ta initiativ til en undersøkelse. Vi har vært nysgjerrige på ressursbruk, ansatte, virkemidler og hvordan man vurderer sitt eget arbeid. Og så har vi ønsket rett og slett å ta temperaturen og høre hvordan pandemien har påvirket det arbeidet som dere gjør. Komiteen har jobbet med seksuell trakassering, og vi ønsket også å vite om hva folk gjør på det feltet. Og så er det slik at KIF-komiteen nærmer seg slutten av sin oppnevningsperiode, og det blir en ny komité på plass fra starten av neste år. Og da ønsket vi også å samle inn noen fakta for å kunne overrekke neste komité. Komiteens rolle har vært å vurdere spørreskjema og fremgangsmåten. Vi har oppnevnt en arbeidsgruppe som har gjort dette. Den arbeidsgruppe bestod av Ingrid Gulvi, som er dekan på Høgskolen på Innlandet, og Ingeborg Palm Helland, som er forskningssjef på NINA. Vi hadde også med oss Guri Nilsen, som er studentpolitiker på USN, også KIFs sekretariat, det vil si Heidi Holt-Zakariassen og Elle Gors, også vært med i den arbeidsgruppa. Da vi så de svarene som kom inn, så fant vi ut at det hadde vært fornuftig å få en forsker til å analysere de funnene. Og da var det stipendiat Sabina Tika som har laget rapporten som legges frem i dag. Den rapporten har mange implikasjoner for komiteen. Det er et viktig funn at det brukes relativt lite penger og personalressurser på arbeidet. Det er en viktig tilbakemelding til KIF også. Et ønske om lederkompetanse og kurs for nye med ansvar for likestilling og mangfold. Vi er veldig glad for at vi ser mange som har diverse tiltak for å motarbeide seksuell trakassering. Og det er viktig å ta hensyn til kvinners og internasjonale forskeres og innvandreres særlige utfordringer under pandemien. KIF må ha mer fokus på instituttsektoren fremover. Og så er det veldig viktig også å ha med seg at nye krav fra Horizon to Europa fra 2022 er at man må ha en handlingsplan angående nettopp kjønnsbalanse og mangfold for å få kunne søke midler fra Horizon-programmet. I min rolle som rektor så ser jeg også på rapporten som en ressurs og noe som er viktig for oss. Det er stadig nyttig for meg som rektor å kunne vise til nettopp slik forskningsfunn for å argumentere for endringer og prioriteringer. Det er en antydning her om at det er behov for å styrke likestillings- og mangfoldsarbeid, og da særlig ved mindre institusjoner som har mindre ressurser. Dette kommer parallelt med at kravene og forventningene til et systematisk mangfolds- og likestillingsarbeid i akademiet strammes til. Og alle disse kravene, pluss det fra Horizon to Europa, det forplikter institusjonene til å ha satt av tilstrekkelige ressurser til likestillingsarbeid. Her har vi med andre ord en utfordring.
Og det en utfordring både til UH-sektoren og til instituttsektoren. Da det mange spørsmål som vi ønsker å stille i dag. Hvorfor ikke samarbeide på tvers av institusjoner for å få relevant kunnskap? Og hvis det krevende for den enkelte institusjon å sette nok ressurser til mangfoldsarbeidet, og at det enkelte kartlegger hele sektoren med ting som vi kunne samarbeide om. For eksempel oppfølging av den nasjonale undersøkelsen av mobbing og trakassering i UH-sektoren, skjønner mangfold i korona, under korona i akademien, etnisk mangfold i akademien, spesielt med fokus på norskfødde med innvandrerforeldre, i motsetning til internasjonale ansatte. Hvorfor skal vi ikke samarbeide i større grad om disse spørsmålene? Med det som noen innledende refleksjoner, så ønsker jeg å gi ordet videre til forskningssjef Ingeborg Palm Helland fra arbeidsgruppa for kartlegging. Men takk til arbeidsgruppe og takk til sekretariatet for det arbeidet som har blitt gjort med rapporten og med organisering av dette webinaret. Takk. Tusen takk for det, Kurt. Jeg skal straks gi ordet videre, sånn at vi får høre de spennende resultatene fra rapporten. Det jo det vi venter på. Men jeg skal bare gi noen praktiske opplysninger først. Vi har jo et ganske tett program her nå, denne timen som gjenstår. Og det begynner med at Sabina Tika skal presentere selve rapporten. Og så er det tre inviterte kommentatorer som skal dele sine refleksjoner med oss. Og vi kommer ikke til å åpne for spørsmål og diskusjon underveis i dette programmet. Jeg kommer bare til å gi ordet raskt videre til neste innleder fortløpende. Men vi har satt av tid til diskusjon og eventuelle spørsmål på slutten av programmet. Derfor så ønsker vi gjerne at dere som ser på dette webinaret nå, bruker den Q&A-funksjonen og stiller spørsmål eller kommer med refleksjoner og kommentarer der underveis fortløpende. Og så plukker jeg ut noen av de innspillene derfra på slutten og tar det med i diskusjonen med innlederne. Så det egentlig det som planen, så da tror jeg vi bare setter i gang. Så jeg veldig glad for å kunne introdusere Sabina Tika. Sabina stipendiat ved Universitetet i Oslo, ved Institutt for sosiologi og samfunnsgeografi. Og som Kurt nevnte, så var det sånn at vi i KIF-komiteen, vi så når vi hadde gjennomført denne spørreundersøkelsen, at det lå en del interessante funn der, men at vi trengte hjelp til å få gjort en ordentlig analyse. Så vi veldig glade for at Sabina ville ta på seg det oppdraget for komiteen. Så hun har analysert funnene og skrevet rapporten, og vi gleder oss nå til å få høre de mest sentrale funnene. Så vær så god, Sabina, ordet ditt. Tusen takk, og takk for muligheten til å presentere funnene fra rapporten. Det veldig ålreit. Jeg skal se om jeg bare får opp PowerPointen her. Sånn. Nei. De nærmer seg. Sånn ja, nå ser det veldig fint ut. Du kan bare starte. Supert. Yes, denne rapporten da et første steg i å kartlegge hvordan forskningsinstitutter og høyskoler og universiteter arbeider med likestilling og mangfold. Sånn at i denne presentasjonen så vil jeg først si noe kort om hvordan undersøkelsen gjennomført, og noe om funnene fra undersøkelsen. Og så til slutt så vil jeg antyde implikasjonene av disse funnene og hva vi kunne trengt mer forskning på. Så vi tok utgangspunkt i dette spørsmålet, hvordan organiserer og vurderer forskningsinstitutter, høyskoler og universiteter arbeider med likestilling og mangfold. Som nevnt så ble spørreundersøkelsen laget og sendt ut av KIF-komiteen, og den har inneholdt en god del ulike temaer, blant annet har de spurt om institusjonen, struktur og organisering av arbeidet, koordinering, omstilling og fusjoner, ledelse, midler, koronasituasjonen og seksuell trakassering. Spørreundersøkelsen den ble sendt til 64 institusjoner, 31 forskningsinstitutter, 23 høyskoler og 10 universiteter. Og av disse så svarte 48.
Så det gir en ganske ålreit responsrate på 75%. Men det varierer noe hvor mange svar som i hver av de grafene, rett og slett fordi ikke alle har svart på alle spørsmål. Så det 18 forskningsinstitutter, 17 høyskoler og 10 universiteter som da brukt i disse analysene i hovedsak. På grunn av et noe, selv om det ganske god responsrate, så det jo fortsatt litt begrenset med antall svar, som gjør det vanskelig å liksom gjennomføre avanserte statistiske analyser med formål om generalisering og den slags. Så dermed så består analysen i hovedsak av deskriptive tabeller og figurer. Så vil jeg bare si litt om noen begrensninger ved undersøkelsen, eller som noen svakheter som viktig å ha i mente når vi ser på resultatene videre. Og det første at vi har ikke hatt mulighet til å sammenligne på tvers av institusjonene på grunn av at spørreundersøkelsen ble sendt til alle universiteter, men ikke nødvendigvis alle forskningsinstitutter. Og det ikke heller nødvendigvis sånn at det har vært et formål å sammenligne dette arbeidet, fordi institusjonene ganske ulike. De har ulike lovverk, ulike forventninger rettet mot seg, de har ulike størrelse og har ulike ressurser til disponering. Men det at de forskjellige har også gjort det viktig å skille dem fra hverandre i analysen. Det altså forskjeller innad i institusjonene. For eksempel så forskningsinstituttene preget av mye intern heterogenitet, og tidligere studier har vist at det ulikhet i kjønnsbalanse og mangfold blant ansatte og studenter som kan tenkes har en innvirkning på hvilke tiltak som blir iverksatt. Og så er det sånn at det heller i spørreundersøkelsen ikke ble skilt mellom studenter og ansatte, altså hvilke tiltak som ble rettet mot studenter og hvilke som ble rettet mot ansatte. Sånn at dette har vi mer behov for å vite noe om i senere forskning. Og så er det sånn at det ble ikke spesifisert hva som menes med etnisk mangfold. Sånn at her ligger både liksom innvandrere og internasjonalt mobile forskere og nordmenn med innvandrerbakgrunn i denne kategorien. Og det kan jo tenkes at det er litt ulike tiltak rettet mot de ulike gruppene her. Så med det sagt så ble det stilt 3 overordnede spørsmål i denne analysen. Og det første var hvordan arbeider de ulike institusjonene med likestilling og mangfold. Og der så vi på blant annet hvorvidt de hadde sentrale handlingsplaner, hvem som har utvalg og koordineringsgrupper, og hvordan de jobber med lederutvikling. Vi har også sett på hvordan de vurderer eget arbeid. Hvem det som vurderer arbeidet sitt som bra? Og det sånn at de med handlingsplan vurderer arbeidet med likestilling og mangfold som bra oftere enn de uten handlingsplan? Og så det siste, i hvilken grad har pandemien hatt en innvirkning på det planlagte likestillings- og mangfoldsarbeidet? Her det viktig å si at spørreundersøkelsen ble sendt ut ganske tidlig i pandemien, men vi har sett på, det sånn at de har endret tilnærmingen sin til arbeidet på noe vis, og hvilke grupper det som har inngått institusjonsrisikovurdering? Så hvis vi ser på hvordan de arbeider med likestilling og mangfold, så det sånn at vi ser at de bruker relativt lite ressurser på likestillings- og mangfoldsarbeidet. Det nesten halvparten av alle respondentene som svarer at de bruker mindre enn 200 000 kroner på likestilling og mangfold. Over halvparten av utvalget har ikke likestillings- og mangfoldsarbeidere nedfelt i noen stillingsbeskrivelse. Og under halvparten av utvalget har mer enn en 25% stilling dedikert til likestillings- og mangfoldsarbeid. Nesten alle likestillings- og mangfoldsarbeidere er tilknyttet HR eller toppleders enhet. Og det kun 16% som har et balanseprosjekt. Samtidig så det viktig å ta med seg her at hvor mye de ulike institusjonene bruker eller har av ressurser til disposisjon, det henger tett sammen med institusjonenes størrelse. Så vi ser for eksempel at universitetene, som de desidert største institusjonene i vårt utvalg, bruker en god del mer ressurser på dette arbeidet. For eksempel så det sånn at de oftest bruker 2 millioner kroner på likestillings- og mangfoldsarbeid.
plan. Det kun 7 av 28. Og flere har svart at det ikke relevant for deres institusjon. Og her kan det jo tyde på at for eksempel de mindre institusjonene ikke opplever at det et behov for den type lokale handlingsplaner. Så her reflekterer også resultatene størrelse på et vis da. Et annet sentralt verktøy i arbeidet med likestilling og mangfold, i tillegg til utforming av handlingsplaner, å utnevne utvalg eller koordineringsgrupper. Så slike utvalg kan være pådrivere for at mål om likestilling blir implementert i praksis. Og overordnet så det sånn at cirka halvparten av institusjonene har en slik koordineringsgruppe eller et utvalg. Og så det også variasjon på tvers av institusjonene. Da. Så det sjeldnest forskningsinstituttene i utvalget som har dette. Vi har også gjort noen analyser som viser at det samvariasjon mellom å ha en koordineringsgruppe og det å ha handlingsplan. Så det en tydelig sammenheng mellom det å ha koordineringsgruppe og det å ha en handlingsplan, men vi kan ikke si noe om hvilken vei denne sammenhengen går. Lederutvikling et tredje sentralt aspekt for å sikre likestilling og mangfold. Og i spørreundersøkelsen så ble det stilt to spørsmål om likestilling og mangfoldskompetanse blant ledere. Det første spørsmålet var kompetanse på likestilling og etnisk mangfold et krav ved ansettelser av ledere ved institusjonen? Og det andre var hvorvidt kompetanse på likestilling og mangfold var inkludert i kjernepensum i lederutviklingstiltak og kurs ved deres institusjoner. Og her ser vi at respondentene opplever at det relativt lite fokus på likestilling og mangfoldskompetanse på ledernivå, hvis vi tar utgangspunkt i ansettelsesprosesser og kursing. Da. Og i tekstsvarene, for i spørreundersøkelsen, så var det også muligheten til å utdype svarene sine ved noen anledninger. Og der det flere av respondentene som fremhever da, viktigheten av lederutvikling for å sikre kjønnsbalanse og mangfold, men også utfordringer med å finne gode løsninger på dette. Og en respondent svarer for eksempel at likestilling og mangfold bør styrkes i lederutviklingen og være grunnpensum for ledere, og fremhever statistikk og annen oversikt som viktige verktøy da, i denne prosessen. Likestilling og mangfold ble diskutert i nesten over halvparten av tilfellene ved et styremøte mellom sommeren 2019 og sommeren 2020. Og det kun 1 av 10 universiteter hvor dette ikke har vært et tema. Og cirka halvparten av forskningsinstituttene og høyskolene ved de så har det vært et tema. Når vi ser på hvilke temaer som går igjennom på disse styremøtene, så kan vi se på noen av tekstsvarene. En respondent ved en høyskole skrev følgende. I styret har man diskutert arbeidet med kjønnsbalanse, trakassering, seksuell trakassering og språkpolicy for å tilrettelegge for internasjonalt arbeidsmiljø. Ved et universitet svarte en respondent arbeid med forebygging og håndtering av seksuell trakassering. Det ble lagt frem et større arbeid samt en egen retningslinje. Likestillingsrapporten vedlegges årsplanen, og det kommer ofte spørsmål knyttet til den på styremøtet. Behandling av sak om praksis rundt foreldrepermisjon for ansatte i forskerstilling har også blitt diskutert. Så med andre ord så det i hovedsak kjønnsbalanse, seksuell trakassering og etnisk mangfold som har vært på agendaen på disse styremøtene. Da. Så overordnet, veldig kjapt, så ser vi at universitetene kanskje de institusjonene som i størst grad har institusjonalisert disse likestillings- og mangfoldstiltakene som vi har sett på. Men de også de største institusjonene og har oftest mest ressurser til disponering. Men hvordan vurderer de eget arbeid? Det har vi også sett på. Og i spørreundersøkelsen så hadde respondentene mulighet til å vurdere sin egen institusjons arbeid langs ulike likestillings- og mangfoldsdimensjoner som svagt, middels eller bra. Og da ser vi at over halvparten av respondentene vurderte arbeidet for kjønnslikestilling og mot seksuell trakassering som bra. I under halvparten av tilfellene vurderte de arbeid mot annen trakassering og arbeidet for etnisk mangfold som bra.
Og dette kan jo tenkes å reflektere at man i lengre tid har fokusert på kjønnsbalanse i forsknings- og høyere utdanningssektoren enn for eksempel arbeidet med etnisk mangfold. Er det noen forskjell mellom institusjonene når det kommer til egenvurdering? Og det er det til en viss grad, i hvert fall i vårt utvalg. Forskningsinstituttene er de som oftest vurderer arbeidet sitt som bra. Over halvparten svarer bra langs alle dimensjonene. Under halvparten av respondentene ved høyskoler gjør det samme. Og ingen av respondentene ved universiteter vurderer arbeidet for etnisk mangfold som noe særlig bra. Og det er jo interessant at universitetene, som i dette utvalget, er de som oftest har sentrale handlingsplaner, koordineringsgrupper og diskuterer likestilling og mangfold på styremøter, i liten grad da vurderer arbeidet sitt som bra. Det er samtidig verdt å merke seg at det er en HR-ansvarlig som har svart på dette spørsmålet, og vi har ikke spesifisert hva som legges i svagt, middels eller bra, så det er noe usikkerhet rundt disse tallene, i og med at det er en ganske grovkornet skala. Vi har likevel sett på om det er sånn at de som for eksempel har handlingsplan vurderer arbeidet sitt som bedre, og det er relativt små forskjeller mellom de med og uten handlingsplan. Det som peker seg ut er at de uten handlingsplan gjerne vurderer arbeidet for etnisk mangfold som bedre enn de eller de uten handlingsplan er de som vurderer arbeidet sitt som bra sammenlignet med de med handlingsplan. En av grunnene til at man kanskje er mer tilbakeholden med å vurdere arbeidet med etnisk mangfold som bra, er at det kan være vanskelig å vurdere resultatene av eget arbeid, så vi i tekstsvarene som respondentene hadde. En respondent ved en høyskole svarte for eksempel dette på et av spørsmålene. Det er vanskelig å måle enkelte forhold, for eksempel når vi skal ha fokus på å rekruttere studenter med en annen etnisk bakgrunn, men ikke fortelle hvor mange vi klarer å rekruttere, da for eksempel statsborgerskap er frivillig å oppgi. Vi vil aldri helt vite hvordan de ligger dem. Så sånne utfordringer som det her kan jo peke på hvorfor for eksempel universitetene i liten grad vurderer arbeidet som bra, eller hvorfor institusjonene er mer tilbakeholdende i den vurderingen. Så selv om det er universitetene som i størst grad har systematisert dette arbeidet langs de dimensjonene vi har sett på, så er de også de som er mest tilbakeholdende i vurderingen av arbeidet sitt som bra. Og så er det jo sånn at nedstengning og kravene om sosial distansering har ført til at nærmest alle institusjoner har måttet omlegge virksomheten sin til en viss grad. Og det kan jo være grunn til å tro at pandemien har rettet søkelyset bort fra likestilling og mangfoldsarbeidet ved de ulike institusjonene. Denne spørreundersøkelsen ble sendt ut sommeren 2019, og vi fikk svar frem til sommeren 2020, tror jeg det var. Så det er ganske, de svarte på spørreundersøkelsen ganske tidlig i pandemiforløpet, og det kan forklare noen av de resultatene vi har fått, for det ser ut til at de ikke opplever at pandemien har hatt noe særlig betydning for likestillings- og mangfoldsarbeidet. De opplever ikke at det har ført til store forsinkelser, det er få som har implementert noen nye tiltak, og det har ikke vært et stort tema. Men de svarer likevel at det er noen grupper som inngår i institusjonens risikovurdering under dette under pandemien i større grad enn andre. Og da ser vi at over halvparten av respondentene svarer at internasjonale studenter og andre ansatte med innvandrerbakgrunn har vært et tema som har inngått i institusjonens risikovurdering. Og etter det så følger andre utsatte grupper. Her ble det ikke spesifisert hvem denne kategorien var, men det er jo grunn til å anta at det er ansatte og studenter i risikogruppen, for eksempel. Og så var de opptatt av hvordan pandemien kunne føre til økte kjønnsforskjeller i arbeidslivet. Her hadde imidlertid respondentene kun muligheten til å svare huka for én kategori, så det kan jo hende at denne grafen ville sett annerledes ut hvis de fikk mulighet til å huka for flere. Og det tyder også tekstsvarene på. Her er det flere
som påpeker situasjonen til kvinner og ansatte med innvandrerbakgrunn. En respondent ved et forskningsinstitutt svarte for eksempel: vi var opptatt av utenlandske medarbeidere og deres psykosociale situasjon, avstengt fra reisehjem til familie og med bekymring for familiens situasjon. Mange utenlandske medarbeidere har også mindre nettverk i Norge enn andre kollegaer, og vi var også opptatt av om kvinnelige medarbeidere på hjemmekontor ville få større omsorgsbelastning enn menn. Så i tekstsvarene så er det tydelig at det er både liksom hvordan pandemien påvirker kjønnslikestillingen, og hvordan det oppleves for ansatte med utenlandsk bakgrunn. Så hvis vi kjapt skal oppsummere funnene, så er det sånn at det setter seg relativt lite ressurser til likestillings- og mangfoldsarbeidet, men det er variasjon på tvers av størrelse. Fortsatt er det noen institusjoner som mangler en handlingsplan, og da særlig forskningsinstituttene eller de mindre institusjonene. Kjønn er det diskrimineringsgrunnlaget som alltid inkluderes i handlingsplanene, og det er behov for mer fokus på likestilling og mangfoldskompetanse blant ledere. Over halvparten av respondentene svarte at de vurderer arbeidet for kjønnslikestilling og mot seksuell trakassering som bra, men det var ingen respondenter ved universiteter som vurderte arbeidet for etnisk mangfold som bra. I tekstsvarene så kommer det frem at de opplever det som noe vanskelig å vurdere progresjonen i akkurat dette arbeidet. Og så ser vi at pandemien virker til å ha hatt lite innvirkning på det planlagte likestillings- og mangfoldsarbeidet, men på tvers av institusjonene så har man fremhevet bekymring for internasjonale studenter og forskere, andre utsatte grupper og kvinner. Så hva er implikasjonen av disse funnene? De antyder i hvert fall at likestillings- og mangfoldsarbeidet bør styrkes langs noen dimensjoner, og da er det behov for å styrke likestillings- og mangfoldskompetansen blant ledere, særlig. Dette etterspør respondentene. De etterspør også flere kurs for personer som jobber med likestilling og mangfold i forsknings- og høyere utdanningsinstitusjoner. Og det er behov for mer kunnskap om dette arbeidet ved, i akademia. Og da særlig knyttet til noen av disse temaene. Vi trenger å vite mer av hva verdien av sentrale likestillings- og mangfoldstiltak er. Altså hvordan jobbes det med likestilling og mangfold i praksis? Og hvilke utfordringer møter man i forbindelse med arbeidet for etnisk mangfold kan også være et spørsmål som er interessant å diskutere eller se nærmere på. Og så trenger vi mer og nyere informasjon om betydningen av koronapandemien for dette arbeidet, i og med at denne spørreundersøkelsen ble sendt ut ganske tidlig. Ok, det tror jeg var det jeg rakk for nå. Tusen takk. Tusen takk, Sabina. Det var veldig bra og perfekt på tiden.